我爱挪威，我爱挪威。严思爱英格丽。Ja, Arbeiderpartiet er sideskolepolitiker og har vært på skolebenken i dag for å lære kinesisk. Hvordan var det? Det var kjempegøy. Utrolig engasjerende, og tiden gikk så fort. Og så var det slutt plutselig, enda vi skulle ønske vi hadde hatt mer tid. Fordi han involverte oss så veldig og var så begeistret og engasjert. Og så deltok vi hele tiden, og vi snakket og snakket og snakket. Og da får man jo inn språk. Engasjerte lærere som involverer elevene, og som også denne kinesiske læreren sa, først så må vi ha det gøy, og så får vi håpe det en sideeffekt at de lærer noe. Ni. Stine. Ah, 我是Stine. 我是Stine. Hun har. Og på mandag da skal Arbeiderpartiet arrangere den store kunnskapskonferansen. Hva ting er det som vil bli diskutert der? Da tar vi jo for oss hele kunnskaps-Norge, alt fra barnehage, skole og opp til forskning og utdanning. Han underviser jo i kinesisk på Universitetet i Oslo, og det er kjempegøy å høre at han har nå 60 studenter som skal lære kinesisk og skal til Beijing. Det er en del av norsk utdanningssystem. En annen del er selvfølgelig å grunnleggende opplæring av hele grunnskolen med basisferdigheter, norsk, engelsk, matte og lære lese, skrive, regning. Og hvordan skal vi bli enda bedre til det? Er det vi skal diskutere. I try to make the class fun and engaging so students can have fun. So they want to learn a language, then they will put their own time to keep learning it. Like, I love my Chinese teacher. This is why I turned out to be a Chinese teacher myself. And I think that's what a teacher can do. 我是挪威人。我是挪威人。很好。